Publikum stemte dem frem som årets morsomste. Det var gøy! Nå får de eget talkshow. Husk ikke at denne talkshow! Programmet der gjestene programleder, og vi gjestene. Men kan vi sitte som menn, eller blir det ufint? Tusvik og Tønne Talkshow, det eneste talkshowet som tør å ha oss som gjester hver uke. Tusvik og Tønne Talkshow, premiere på TV 2, torsdag 21.